Enferma. Tan er jo så fine. Det er tan. Stenger de. Det er tan. Blir det? Det er tan. Det er tan. Nei, men. Ja, ta den da, kjøpte du. Hvorfor svarer den? Han overlevde nå, da. Ja. Ja. Nydelig. Jo, han ser helt blaut ut da. Her var det mye mygg. Ja, ta den da. Den står jukke på deg. Det tar så jævlig greit ut. Rottemat. Du kan prøve å steke det. Det er godt da. Kanskje godt? Jeg ber meg så polske kjøttkanten til mor deg. Har du smaket på deg? Nei, ikke smaket på deg. Det er gode da. Jeg har polske kjøttkaker med litt brødsmuler i. Det er ikke noe brødsmuler da. Det er sånn skarpe. Ja, skarpe har bedre. Det er akkurat som vanlige kjøttkaker. Med skarpe utenpå. Nei. Du kan få se det i morgen. Hva blir det? Da tar han på skolen, eller? Ja. Kanskje? Eller kan vi ta en video av det? Av kjøttkaker. Ja. Egentlig så er det mye erbe- og sykkelkjøkken her også. Ja, det er det. Nå er det død nå, helvete. Jeg spiste den. Ja, stopp på bakhjulet. Ja, følg med på rotta nå, katta. Nei, det var noe til det. Hva står du på da? Følg du med? Ja, ja. Hører hvert eneste. Eneste ting. Det ser ut ned i kjelleren der. Jeg tenkte på en sånn måte å vinne det.